Ja, da perfekt. Det er helt fantastisk å gå på rulleskøyter. Enda flere havneområder. Mange kilometer. Masse folk som går tur, sykler, jogger, springer og rulledoier og rulleskøyter. Fantastisk. Sola skinner og livet er bra. Hilsen Ola. Folk spiser softis og koser seg. Just come. Dyre boliger. Folk bor i sine egne hamsterhjul, eller hamsterhus, i høyden. Fine hager. Det er utrolig fint å være i midt i blokkområdet. Her er litt av det grønne området. Her er postkassene til folkeregistrerte personene. Noen smale, noen brede. Her skal den inn. Zigzag. Hei hopp. Nå sier det snart stopp. Spenning. Det gikk bra. Det var bare en trapp. Kanskje jeg skal prøve meg ut på her. Her har jeg vært og filmet før. Ganske kult. Trimtur. Bruke kroppen. Bruke energi. Og bruk energi, så får du energi. Du får mer påfyll. Det å bruke kroppen, og ikke bare hodet, det er litt viktig. Så en daglig runde, så lenge været tillater det. Det var litt tomt etter. Det var litt bedre. Hei. Noen gjør det for at de føler de må. Og andre gjør det for å holde seg i form. Jeg må ikke. Må ingenting. Det er flere som har store båter, men det å bruke dem. Det å ikke bruke dem er jo kanskje en form for misbruk. Å ikke bruke de godene midlene som man i utgangspunktet har. Finne en ny vei. Det er bestandig viktig. Hva som skjer i løpet av dagen videre. Nå er det jo kveld. Nå skal jeg på jobbintervju, på en grønn jobb, så det er det jeg er på tur til nå. Tjene noen grønne penger for å fylle opp matkontoen, matbudsjettet. For det eneste en trenger. Takk over hodet og mat i magen.
når man har skjønt det, å leve etter det, og ikke jage etter mye annet som en faktisk tar 30, 40, 50 år å finne ut av, så blir livet herlig. Hei. Og det er aldri, og det bestandig noen som aldri finner ut av det eller forstår det, som kanskje bare latterliggjør meg som menneske. Det var nesten saksing. Da har vi fått en trynings på direkte på film. Det har jo vært en lærepenge. Det er også en penge. Det er også en mynt. Jeg ønsker dere en fin aften. Kanskje jeg får en grønn jobb i boks. Kanskje jeg kan dele den. Så får vi se hvordan jeg opptrer, hvilke avtaler jeg inngår på grønne jobber. De er litt spesielle, men egentlig litt hemmelige også, men jeg kan jo, så lenge jeg ikke har noen hemmeligheter, så kan jeg jo dele det. Yes. Ja, men da sier vi sånn. Hei så lenge.